Mann, jeg heter Hans Christian Medlien og kruseduldfilosof i landet for undring og fantasi på Medlien gård oppe i Næroset. Her sitter jeg til det nye klekkeriet og har ei melding. Snart får du en e-post fra meg. Se på den og ta vare på vedlegget. Vedlegget. Hvis du er opptatt av å tenke utenfor den såkalte boksen, da.